Alright, så vi tilbake på Nordic-serveren. Det Nordisk Minecraft som vi skal spille i dag. Og det har vært et synes jeg nå. Beklager virkelig mye for det. Men så går det til, så jeg har glemt en stil der også. Så, rett og slett. I dagens episode så tenker jeg at vi skal ta alle tingene vi har her og flytte inn i huset der. Litt sånn myndighetidig. Her er borden her, den kan egentlig bare være her som litt sånn city message board kind of thing. Enchantment området skal også flyttes opp i andre etasjen, og så skal vi gjøre ferdig huset. Så det tenker jeg egentlig det vi skal gjøre i episoden her, chat. Og så må vi også fjerne den farmen her, men det trenger vi faktisk ikke å gjøre heller, for at jeg trenger wheat til hayballs, eller til høyballer, som jeg skal sikkert. Veldig snart. Men yes, vi får gather som chests der nå, så får vi ta oss en tur opp dit. Men, skal vi kjøre nå? Ja, vi har masse wood, herregud, hva det er på klage over. Men har ikke vi noen andre kister da? Vi har ikke det, vet du. Det skal kanskje være at jeg er bare blind. Men sånn er det. Vi får ta med oss en stykke, veldig masse kister der, i alle fall. Jeg tenker at vi egentlig skal prøve å sorte det, for det har jeg klart. En ganske lang stund, og sorter alt sammen, men så tenkte jeg egentlig bare at Skit, jeg trenger min plass, så derfor tok jeg bare alt sammen i random ting. Eller random pasta. Så ja, så sånn går den dagen. 1, 2, og der, sånn, perfekt. Og jeg tenker egentlig i øverste her, så kan vi ha kobber og sånn, og den andre lille side, tenker vi kan ha wood. Her har vi dirt block generelt, og her kan vi ha sånn, jeg vet ikke hva dette er, men sånn jernteppe, her er mat, saplings. Og hva heter det? Dette er sånn entities, tror jeg det. Det er sånn mat og string og gunpowder og litt sånn. Så det må jeg ha med. Lånt inn trenformen din, takk for lånet. Ok, det er lengst å skrive, tror jeg. Ta deg på det. Der, sånn, og så, ja, vi har egentlig ikke mer plass enn mer, eller? Ja, for fire prisma i nå. Det tror jeg faktisk jeg tok fra Guardian Farmen til Mishkappen for en liten stund siden når jeg var til den der. Ok, så jeg så på der, var det kombo sånn og sånn, sånn, her er sånn mineraler, så jeg skal bare sort sorter her nå, og så er det wood her, men det har vi nesten ikke ved en kiste da. Her har vi en sånn stikk, og så har vi blocks. Jeg kan si det er blocks, bare blocks. Her har vi sånn entities. Jeg kaller det entities, jeg vet ikke om det er det riktige ordet, men jeg bare kaller det det. Altså, I don't care anymore. Mineraler selvfølgelig. Food. Nei, vi har jo kista der også, selvfølgelig. Uff, jeg glemmer, nei, vet du, jeg glemmer det jo da. Altså, der har vi også kista, bare sånn, hva hadde jeg tenkt litt der på? Ja, så sånn går det en del, sånn går det dagene. Ja, jeg tror jeg har noen kister overalt, og har ikke kontroll på noe. Men jeg får noe litt kontroll nå, noe som det er sagt. Men det skal ikke minne være, det skal være her. Å, herregud, det er... Nå har jeg tullet alt for masse. Sånn, helt seriøst, nå har jeg tullet alt for masse. Wood der, og sand der, og brownstein clay. Chat. Men da kan vi i alle fall ta de andre tingene som er her. Så vi skal bare gjøre for det taket, og taket blir egentlig ganske simpel, sånn som det her. Eller simpel, det blir akkurat sånn som det her på en måte. Ja, så vi skal nå komme oss opp her da. Der. Sånn, og så skal vi komme oss opp. Så lager vi oss bare to her. Og så lager vi oss to her. Her, og så skal jeg gjøre litt sånn, skal jeg gjøre terrenget, eller ikke terrenget, men det her taket litt sånn uvjemt og sånn etter hvert. Men det er noe jeg kan gjøre off-cam akkurat nå, så kan jeg bare lage taket da. Siden at det er ikke så mye fokus på å hjelpe med taket. Og der er fremsiden på huset vårt ferdig. Vi har glemt å ta til en vindu, ser jeg nå, selvfølgelig. Jeg glemmer noen ting hele tiden. Men jeg står i alle fall fremsiden av huset mitt ferdig. Jeg var ganske fornøyd med resultatet. Holdt på litt over 6 minutter med den her. Så nei, jeg ble fornøyd, Det ble altså absolutt. Det ser ganske heftig ut i min mening. Så tenkte jeg seg, vi har 1, 2, 3. Sånn her går ganske langt innover. Rett og slett, så blir det veldig til plass her da. Men
Jeg sånn det får bli. Synes det var ganske heftig hus. Så jeg må si tusen hjertelig takk for å se på sånn her. Du får klikke på sånn-knappen igjen. Det har vært superkult om du kunne gjort det. Du får kommentere det, få abonner, slags vi må ha med en splitt inn i video. Mitt av Norvind. Ha det bra.